på at du roper skikkelig høyt, Tonje. Jep, det er greit. Klar. Klar. Ferdig. Alarmen går! Ja. Kom igjen, Abba. Kjør på! Hvordan gikk det? 38 sekunder. Kjempetid, Abba. Takk, Ski. Nei, det er dårlig. Jeg må kunne gjøre det bedre enn det. En gang til nå. Kan du høre meg? Jep. Ok. Nå!